President. Regjeringa har gått grundig til verks og liberalisert felt etter felt på alkoholområdet etter valget. Taxfree-kvotene er økt, åpningstiden for Vinmonopolet er liberalisert, reklameforbudet skal mykast opp, en har sagt nei til å innføre innholdsmerking av alkohol. I morgen så vil Stortinget vedta normerte regler for kontroll og sanksjoner for skjenkebevilgning, som innebærer at storbyene i Norge skal bli pålagt et system der skjenkebevilgning skal bli vanskeligere å miste i forhold til dagens praksis, og man skal kunne skjenke flere mindreårige og flere overstadige beruset uten at bevilgning inndras. Hvordan statsministeren kan mene at dette er en politikk som vil minimere skadelig alkoholforbruk er veldig uforståelig. Jeg vil gjerne ha et svar fra statsministeren på det. Statsminister Solberg. President, jeg er ikke enig at vi har liberalisert felt etter felt, og jeg synes det er alltid like påfallende å høre hvor moralsk forarget rødgrønne politikere er over at vår regjering har gjort en liten endring på taxfree-ordningen, mens de samtidig roste seg selv for å gjøre en annen endring på taxfree-ordningen i 2006. Da var det til det beste for folk, nå er det til det verste for folk. Jeg tror kanskje at man må være moralsk forarget over seg selv er en bedre start enn å være det overfor andre i så fall. Så er det sånn at det å lage nye regler knyttet til kommunenes behandling dreier seg om rettssikkerhet. Det dreier seg om faktisk prøving i retten av de sakene vi har hatt. Det betyr at de gamle reglene ikke var rettssikre nok, og vi oppjusterer lovverket knyttet til det. Så har vi vært opptatt av en ting, at det skal være en viss forutsigbarhet, og at det ikke skal være for byråkratisk, også for de som er næringsutøvere på dette området. Det vil fullt mulig for norske politikere til å gjøre endringer i alkoholpolitikken, til å ha den lokale alkoholpolitikken sånn som det er forankret, men det må også være en rettssikkerhet for de som selger, og det har vi altså fått påpakninger om at det ikke er, og da må vi gjøre endringer. Stortinget må også sørge for rettssikkerhetsprinsippene.